Yo, hei, halla, og velkommen til en helt ny video på min kanal, og en episode da, av en miniserie på kanalen her. Nå det endelig tid for Arsenal Past and Present. Jeg tenkte bare kjapt vise dere lage og sånn i introen her, men før vi går inn i det, klink gjerne igjen en like, abonner hvis du ikke har gjort det, sånn at jeg ser at dere vil ha fortsettelsen på det her, og eventuelt andre challenger i fremtiden, for nå jo FIFA relativt ferdig, og fotballvideoer kommer, bare så det er sagt. Vi prøver å planlegge litt her nå, men det litt vanskelig med tanke på vær og sånn. Men det kommer, jeg lover. Så ja, vi har laget her. Det kommer til å være 10 kamper i hver episode, så det her episode 1. Alt kommer til å spilles inn live, sånn at dere ser meg når jeg spiller. Jeg kommer til å streame mens jeg gjør det, for at ting skal gå litt enklere her. Men ja, som dere ser, Bergkamp, Thierry Henry, Vieira, Petit, nye Nabri-kortet. Jeg tenkte han kom, og han spilte i Arsenal tidligere, så han måtte jeg bare klinke. Rett inn. Så har vi Pires som på høyre kanten her. Jeg vet ikke om dere ser det, men det Pires som der. Saka på høyre bekk, fordi forsvaret nok det svakeste leddet i laget her. Så vi kjører rett og slett med Kieran Tierney og Campbell på stoppere. Cole og Saka på bekkene. Og så har vi noen subs her. Jeg har null coins igjen. Så jeg måtte bare gjøre noe billig på benken her. Men jeg tipper de tre her kommer til å være de som jeg bytter på mest. Vi har Overmars her, som sikkert bedre enn Pires. Så hvis Pires er litt sånn med, så kan det enda vi setter inn Overmars i stedet. Eventuelt så setter vi Nabri på topp sammen med Thierry Henry og Bergkamp ut med Overmars eventuelt. Vi får nesten se hva vi gjør. Men ja, jeg kommer til å spille 4-4-2 in-game. Kan vise dere hvordan det kommer til å se ut. Det kommer til å se sånn her ut. Som de spilte når de var Invincible. Da spilte de 4-4-2 med Bergkamp litt lenger bak enn det Thierry Henry var. Det kan hende jeg spiller litt 4-2-3-1 også, for å ha Bergkamp bak Thierry Henry. Vi får nesten se hva jeg gjør. Men ja, det blir nok det kommer til å gå mest i. Så vi selvfølgelig Vieira kaptein, men vi skal hoppe rett og slett rett inn i de 10 første matchene. Så ja, gjør. Vi klare for match 1, eller? Jeg nervøs. Match nummer 1. Ok, ja, men han har jo bra lag da. Dette kan vi deale med, ass. Jeg har til og med ordnet draktnummeret de hadde i Arsenal. Så langt det lot seg gjøre, i hvert fall. Bergkamp! Var han vanlig gull? Ja, men hva de passningene? Thierry! Der ja, come on! Thierry! Ja, men det mål. Jeg skårte. Thierry Henry kommer til å bære meg! Fy søren til goals på han etter den helgen, ass. Skal jeg love dere, ass. Se Thierry, da! Han jo cracked, jo! Oi, oi, oi! Moments Thierry, ass. Så får dere elite, liksom. Det hat-trick, det første kamp. Match 2! Oi! Ollie Watkins, ja. Har jo gjort litt damage mot Arsenal, han. Dette et bedre lag enn det vi nettopp møter, i hvert fall. Arsenal playing out from the back, ass. Det går sjeldent bra! Oi! Det her er som på ekte, ass. Ok, han her driver med elastico i det hele tatt, ass. Hva slags passning det der? Er det sånn som greia nå, liksom? Og det her blir tøff match, ass, når han bare klinker true balls på meg her. Der ja! Viktig, viktig! Kom on, Thierry, ass. Du må bære meg til noe her, ass, så jeg mener. Dette forsvarskamp. Oi. Oi, han pisset på meg. I ain't ready for this, ass. Der ja! Come on! Nabri! Den viktig, ass. Ref! Hei! Der ja! Forsvaret i 3 FIFA-minutter nå. Nei! Passningen må komme før det Saka. Saka!
I'll take it, ass. I don't care. Jeg ikke noe god på straffer, da. Det lurte meg, ass. Ikke han gjør det en gang til. Takk. Nei! Come on! Vinner kamp 2, ass! På straffekonk! E-sports i kamp 3, ja. Kult. Kult å møte e-sports i kamp 3, ass. E-sports med Butra. Jeg kommer til å slite, ass, når jeg møter 96 pace av midtstopper, ass. Men no way at Hazard er jo ikke raskere enn Kieran Tierney. Jeg skjønner ikke. Dette blir ikke noe gøy, ass. I hvert fall når Hazard skal drive og pisse på meg her. Se hvor la... Au! Det kostet det han dyrt at han ikke hadde lyst til å gå på meg, ass. This is not good, ass. Cheers, Jeff. Nei, PP! Hva det skuddet der? They ask you how you are, you just have to say that you're fine, when you're not really fine, but you just can't get into it. Treffer jeg stang i 90, så taper jeg kampen, ass. Så møter vi rød Neymar, og to midtstoppere med 100 pace, ass. Oi, oi, oi. Ja, starter med kickoff. Reverse kickoff, come on. Jeg tror det her bare blir sånn directional nutmeg to glory greier, ass. Free kick tutorial? Hæ? Oi, oi, oi! Thierry Goat. Nei, hva det? Der ja, Bergkamp. Der du i gang også, tenker jeg. Klasse. Der ja. Jeg ikke helt sikker på om jeg kommer til å spille så mye mer Weekend League, liksom, etter denne helgen her. Jeg vet ikke. Der ja, Bergkamp. Nå du i gang, kompis. Deilig. Der ja. Nå Bergkamp i gang, gutta. Det viktig. Bergkamp jo syk på Directional Nutmegs nå. Kom an. Liva, kompis, please. Takk. Kom an. Her det updates på laget, ass. Alexis Sanchez fikk kort, så da måtte han rett inn. Pires og Bergkamp har tatt plass på benken forløpig her. Podolski og Sanchez inn. Så jeg mener, jeg måtte selge Overmars da. Så Alexis og Thierry kan spille på topp in-game. Så spiller Podolski på venstre kant. Nabri på høyre kant. Match nummer 6. Ok. Dalglish ødelegger meg alltid, ass. No cap. Alexis, åpne med scoring, ass. Deilig. Come on. Ah, touchen der, da. Oi. Nei, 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 takk. Cole, vet du. Cashley Cole. Oi, oi, oi. My man, Thierry, ass. For en mann. For en mann. Der ja. 3-0. Nå må han jo quitte snart. Der ja, kom han. Please. Nei, ikke noe quitting, nei. Ref, straffe, kom han. Ok, vi må sette den her. Jeg bare sikrer den. Deilig, Thierry. My man, kom han. Se Thierry på bakre.
Første. Ok, den går igjennom Yashin, ja. Ja, tar den, ass. Skal du quitte nå, Tommy? Der, ja. Kom an. Da går vi inn I match nummer 7. Det vel match nummer 7? Ja. Star Project, ja. Moments Icon FC, ass. Har den nye Iniesta nå. Xavi og Iniesta der. Skudd cancel, og da det mål, ass. Nabri, kom an. Tenk om han hadde livet opp 1-0, det hadde vært så nydelig, det. Men det skjer ikke. Podolski? Nei. Der må jeg score. Alexis, kom an. Deilig. Corner, ass. Viktig å utnytte cornerne sine, folkens. Nei. Nei. Greit, Messi, da skal du få det målet. Skal du feire på meg, kompis? Kort til å angre, ass. Greit. Men jeg feirer ikke. Da får vi feire litt, da. Fordi Nabri cracked. Høyden Chai! Åh! Nei! Nei! Ikke mål. Fader, ass. Nå blir det tøff match allikevel. Skåra! Nei! Jeg skulle chippa, så hadde det vært iskaldt. Men det ga det ikke. Der, ja. Den viktig, ass. Den der viktig, ass. Så slipper jeg det der kaoset her, ass. Ja, da vi match nummer 8 her, ass. Ultras, Grealish og Foden og Bellingham. I respect it, ass, you know. Thierry Henry, kickoff, come on. Thierry, come on, 2-0. Den dobbelt trekantpassningen der. Uff, uff. Nabry, 3-0 etter 13 minutter. Det her går jo på skinner. Der ja, rage quit, deilig. Det den 7-1, ass. Ok? Sometimes I get a good feeling. Yeah. Åh, det her bra lag, ass. Messi tots, De Jong tots, Osman Dembélé-kortet, Inform Neymar. Det her bra lag, ass. Åh, gubbers. Der ja, Thierry Henry, ass. Han jo en goat. På de der directional nutmakes, da. Han her skal trille kule utenfor 16, da. Thierry, nei, der må jeg score. Der, ja, Thierry Henry, ass, directional nutmakes. It's a dream, you know? My goat. Der kommer vi eier av på scoringslist nå. Nydelig. Kom an. Rage quit. Deilig, altså. Slipper jeg å konsentrere meg I forsvar den kampen her, ass. Da vi én match igjen for denne episoden, ass, på YouTube. Så møter vi en dansk pro, da. Jeg har møtt han her I Vikling før, ass. Dette kan bli stygt. Åh, gubbers. Så møter vi Jenner, ass. Wow! Kaka løp igjennom, ass! Det mulig? Campbell, der må du ta! Åh. Jeg har ikke sjans mot det her, ass. Det for, han for god, ass. Og alt for bra lag for det her. Ok! Petit bruker jo et kvarter på å snuse, da. Jeg ble pisset på, ass. Men kompis, du trenger ikke å feire for å kaste bort din egen tid og min. Pen! Det lenge til ny sesong og sånn. Åh, takk Gud for den nikken. Vi taper, så da vi 8-2, ass. Så da de 10 første matchene over. Og episode 1 av denne YouTube-videoen, ok? 8-2, det en OK start. Det vil si at Elite fortsatt inna bors. Men det ikke optimalt da, å tape 2 så tidlig. Men jeg får ikke gjort så mye når jeg møter en dansk pro med 40 mil lag da, I kamp nummer 10. Så det var de 10 første matchene. Så hvis du likte det her, kling igjen en like. Abonner hvis du ikke har gjort det. Og så snakkes vi faktisk I neste episode, ass. Jeg mener, shalabais. I've been trying to find me real